plassen, Joakim. Joakim Knudsen hadde motoren i gang hele veien. Og det er et nytt forsøk, gjør han ikke det? Så merker jeg den gutten her. Så kommer han igjen, og denne gangen går han høyt og gjennom. Og det er Joakim Knudsen som stiller showet så langt i hvert fall. Applaus til Joakim Knudsen!